Det ligger et land mot den evige sne. Og det er vel ikke stort vi kan gjøre med det. Men snart skal her tennes olympisk ild. Koste hva det vil. Og enda litt til. Kan du huske begeistringens rullende fond? Ja. Da Samaranchen sa i olympisk ånd. Ja. Lillehammerska fond. Og mange ble glade. Og mange fikk hetta. Tenk olympiade! På Stampesletta. Budstikken gikk, og det flammet i Varder. Ja. Budskapet lød stadig flere milliarder. Ja. Her skal det lages åpningsseremoni. Ja. For det er jo faen meg mye viktigere enn å kunne gå på ski. Her skal det bygges skøytehaller. Ja, det skal det. Pølseboder. Ja. Og seiersballer. Ja. Kanskje vi til og med må kjøpe sneen. Ja. Iallfall limousinene til OL-komiteen. Hvor hen du går i li og fjell, så blir det olympiade likevel. Ja. Og vi blir jo sylta ned i gjeld. Men det er det store, og det er det glupe. At pampane stemte om menigmannsstupe. Nå ser jeg gater, slike fjell og dollar. Som deg, jeg mente, Albert Ville såg. Ja. For Samaranch og slike ayatollar, de veit hvor penga ligg og hvor de lå. Og enda ynskjer de seg andre bollar. Det gjør meg otterfull og fjåg. Og en fredspris krev de jaggu opp i handa. Ja. Det strømmer på meg så jeg blir forbanna. Løft ditt hode, du raske gutt. Jeg er jente, jeg. Ja. Her er et trøstens ord til slutt. Ja. Det er ikke vrient å forstå når dere ser oss her og nå. Nei. At oss kan ingen tjene penger på. Nei. Og det blir vi så glad til sinns av. Ja. For det blir jo et helvete å lage pinsa. Ja. Ja. Det blir jo Det blir sånn XXXL-varianten. Ja, det blir en kraftig medalje, det. Ja. Uansett. Ja. Vi kom med et smil. Ja, og vi gikk med en latter. Hilsen Håkon Brusvensson. Og Kristin Langrennsdatter.